Hei, Madelina. Hei, hei. Hei, hvordan går det? Det går bra. Ja. Og med deg? Ja, det går veldig bra. Perfekt. Hvordan har uken din vært? Ja, Språkcafé er en setting hvor folk kan øve seg på norsk i en koselig atmosfære, bli kjent med nye folk og tørre å snakke norsk og bli utfordret på det. Jeg kom her og øve og snakke mer norsk. Jeg liker her veldig bra. Jeg fant noen kort. Ja. Glass. Glass. Ja. På drikke vann. Mm-hmm. Flaske. Flaske. Yeah! Oh, ja! Ja! Oh.